Vi har realisering. Tal. Jo, men det første vi må ha da, når det er tall, hva blir den lille, nei, hva blir den store y-bar her da, når vi har tall? Hvis vi har realisering, hvis dette her er stor y, er det tall eller ikke tall? Er det en variabel eller tall når det er store bokstaver? Hva slags notasjonspraksis var det vi hadde? Da er det variabel, ja. Hvis det er små bokstaver, hva det betyr da? Da er det tall. Helt rett. Så la oss realisering tall. Da trenger vi y-bar. Trenger vi for å regne ut den. Ja, men den fant vi jo tidligere. Hva var y-bar? Den var 0,8967. Ok. N-en, den er enkel. Den er jo 100, sant? Vi hadde 100 forsøk. 100 pasienter. Og så trenger vi kvartilen, ja. Ja, ok. Vi trenger kvartilen sett 1 minus alfa halve, som er lik sett av 1 minus 0,05 halve, som er lik sett av 0,99, skal vi se om vi tar ta i hodet, 75 tror jeg det blir. Jeg tar rett. Nå ble jeg usikker. Nei, 9,75, det var, vi hadde en 9-tall for mye. 0,975. Og så tar vi og slår opp i tabellen på det, for dette her er normalfordeling. Så den her, den er normalfordelt, for y-en sa vi var normalfordelt. Husker du at det var i det, og den var normalfordelt. Skal vi ta og slå opp da sammen, på den der. Jeg må bare finne ut hvor den normalfordelingen var. Der var det. Her. Ok. Vi vet jo svaret, for vi bestemte oss for at svaret var 95%. Right? Hvor er 95%, Anna? Skal vi se. Der er 95. Ser du det? Du har 95 her. Mellom disse to kvarene, 95,05. La oss bare ta 95,05. Det er nærme nok. Det er nærme nok. Nei, det var det ikke. Vi skal ha 97,5 skal vi ha. Vi skal ha 97,5, for at du ser at vi skal ta alfa halve, ser du, for at det var 50-50 på begge sider. Husker dere det? Skal vi se om vi finner det her nå. Sånn var det. Vi må ha den kvartilen der, for at det er alfa halve. Ser du, du har, når du har 5%, så har du 2,5% der og 2,5% der. For vi deler på 2 på begge sider. Så det er faktisk 0,975 vi må ha. Så når vi har alfa lik 5%, så har vi 95% konfidensintervall. Ja, men da må kvartilen være dette tallet. En gang til. Vi bestemte oss for å ha alfa lik 0,5, som tilsvarer 95% sikkerhet. Hvis vi har alfa lik 0,05, da blir denne kvartilen 1 minus alfa halve dette tallet. Så vi vet at svaret er 0,975. Hva blir da kvartilen? Jo, da slår vi opp. 0,975, hvor er det da? 97,5. Der er det faktisk. Skal vi se, det er faktisk der. Vi må bare ha det litt mindre. Kanskje vi må ha det på 100. Nei, vi må ha det 75. Da ser dere sikkert ingenting. Nå skal jeg hjelpe dere med det. Sånn. Ser vi sånn og sånn. Og 0, der er det tallet. 0,975. Og da ser vi at det er 1,9 der. Og 1,96 blir det da. Det betyr at setten vår blir 1,9. For det har vi der. Og så har vi 0,06 pluss 0,06. Og hva blir det? Jo, det blir 1,96. Så vi visste svaret. Svaret er 97,5. Hva blir da kvartilen? Jo, det er 1,96. Men hvis den der er 1,96, hva blir den andre kvartilen da? Det blir enkelt det. Alfa halve, som ligger sett av
0,025. Ja, men hvis den er pluss 1,96, så er den andre minus 1,96. Så det var noe folegrett. Sånn, så går vi tilbake igjen til den. 352 var det. Her ble det mye blad i. Og da setter vi inn. Da setter vi inn tallet her. Lower bound av my av n er lik. Og så setter vi inn for den karen der. Den er da 0,8967. Den der er lik 1,96. S-y-en da, jo, den var jo her, 0,0413. Den hadde vi jo tidligere. Det er den der. Det er denne. 0,0413. Og så setter vi inn det der. Og da får vi at lower bound og upper bound for my og n, de er lik. Og, var det ikke det? 0,94444. Da er vi ferdig. La oss se en gang til hva vi har gjort. Y er effekten av medisin på en tilfeldig valgt pasient. Vi kjenner, og vi vet at den er normalfordelt. Vi vet at Y, når vi skal bare skrive her, Y er normalfordelt. Med en eller annen my og en eller annen sigma, og så to karer nær. Er de kjent eller ukjent? Ukjent. Det er vårt problem. Vi vet ikke hva my og sigma er, så vi må estimere dem. Jo, vi har realiseringen av estimatorene, som er altså bare tallet av estimatorene. Også kalt punktestimat. Så punktestimatene får de 100 utvalgte med oss. Et godt forslag til estimat er bare snittet. Og snittet er 0,8967. Ja, hvor stor usikkerhet har vi på den der? Jo, det er sigma et mål på, for sigma standardviker et mål på usikkerhet. Stor sigma, stor usikkerhet. Liten sigma, liten usikkerhet. Og da ser vi at realiseringen av den er empirisk standardavvik, som vi fant ut var 0,413. Ja, så spør vi oss, hvor sikre på er vi at så tallet der er i nærheten av den sanne ukjente? Så la oss finne et sånt intervall. Såkalt konfidensintervall, for å se den sanne, er den innenfor? Jo, da sier vi at vi bestemmer oss for, og det er noe vi bestemmer. Det er vi som økonomer og logistikere som bestemmer hva slags sikkerhetsnivå vi vil velge å lande på. Det er vi som bestemmer det. Og vi kan velge 5%, som tilsvarer 95%, eller vi kan velge 1%. Som tilsvarer 99%. Det er vi som bestemmer over vårt valg. Og da er det her bestemmelsesligningen. Det her er vårt valg. Alfa er lik 0,5 er vårt valg. Det er vi som bestemmer. Men gitt at vi har tatt det valget, hvilke konsekvenser får det for intervallet? Og da skal vi finne denne karen. LB, og vi skal finne denne karen, UB. Da er det noen linjer med algebra, som vi skal prøve å presse oss gjennom litt, og se hvordan det foregår i prinsipp i øvingen etterpå. Men det er ikke noe som er veldig aktuelt å reprodusere, for det er mye matematikk og algebra. Og da får vi disse. Kompliserte ligninger. Men da vet vi at dette er konfidensintervallet for en gitt alfa. Og vi valgte alfa lik 5%. Ja, men nå la oss komme ned til verden, virkelig verden. Dette er realisering av tallene. Hva slags tall tilsvarer det? Jo, vi har dette fra tidligere. Vi har 100 pasienter,
Og vi har funnet kvartilene til normalfordeling. Ved tabelloppslag. Det ene er pluss, og det andre er minus. Og når vi setter alle tallene inn her, og så setter den inn der, 100 her, og 0,8967 der, da får vi dette intervallet. Og da spør jeg spørsmålet, rekk opp hånda, en av dere, og fortell meg hvordan du vil tolke det intervallet der. Det kan være et spørsmål som vi kanskje lyst til å spørre om i fremtiden. Tolk det intervallet her og si hva det betyr. Det er kanskje et spørsmål jeg har lyst til å spørre dere i fremtiden. Tolk det intervallet her og forklar med en setning, veldig kort, på godt norsk, hva dette betyr. Er det noen som har lyst til å prøve seg? Hvis dere greier noe, så greier dere sikkert også i fremtiden. Ja? Det er helt rett det hun sa der. Og jeg skal gjenta det hun sa, for det var helt rett. Det er 95% sannsynlighet for at den sanne, ukjente myen ligger innenfor det intervallet her, 0,88 og 0,94. Den sanne myen ligger innenfor det her med 95% sannsynlighet. Punktum. En setning, full pott. Det kalles 95% konfidensintervall. Du er 95% sikker at den sanne virkelige myen ligger in between. Du er 95% sikker på at den sanne myen ligger innenfor. Innenfor hva? Jo, innenfor dette intervallet. Et sted mellom her er jeg 95% sikker på at den ligger.